Vi er så heldige å ha et fantastisk naturfenomen at vi har spisende knølhval på besøk, som er her rundt ca. 2 måneder i året. Den største konsentrasjonen av knølhvalen er faktisk her i vårt område. Det er jo ikke sånn som man finner andre plasser i verden. Her kommer altså tusenvis av turister fra stort sett hele verden. Fra Brasil, fra Australia, fra Japan, Kina osv. Er ikke det bra? Oi, ho, ho! Mitt navn er Torkel Hansen, og jeg jobber som profesjonell hundekjører og driver Tromsø Villmarkssenter. De vet at jeg er sjefen, og hvis de hører på meg så blir det ekstra kos og ekstra mat og ekstra glede. Her har vi Spiker, Bjørn, Liv, Pudder, Lav, Lisbeth, Gran, Hvit, Donald, Ørn, Timmy og Hassel. Og de er mine turvenner. Personlig for meg så er det jo en glede å kunne se naturen hver dag og være ute hver eneste dag. Men det er en ekstra glede å kunne vise det frem til alle de som aldri har sett det før.